Mange sier jo det at jula varer helt til påske, men påska den varer hele evigheten. For det er jo sånn at når vi feirer påske, så er det fordi at vi tror som kristne at når Jesus døde for oss på korset og stod opp igjen, så kan vi komme til himmelen og tilbringe evigheten sammen med Gud. Og som kristne så tror vi at Jesus er den eneste billetten for å komme dertil. Men jeg skjønner at mange syns at det høres ganske spesielt og utrolig ut. For mange kan jo tenke at jeg gjør så godt jeg kan, eller jeg tror på det gode i mennesket, eller jeg er i hvert fall ikke så ille som deg eller den. De sammenligner seg med andre og setter en sånn menneskelig standard for på henne, hva som skal til for å være god nok. Men Ingvild, la oss gjøre et tankeeksperiment. Du snakker om at ja, hvis du er god nok eller sånt, da bør jeg komme til himmelen. Tankeeksperimentet er som følger. Hvis du hadde vært Gud, hvem hadde du sluppet inn i himmelen? Hadde du sluppet inn en morder? Altså, du må tenke på at dette er den plassen som du har brukt kjempelang tid på og skal være perfekt og bare god. Hadde du sluppet inn en morder? Mest sannsynlig ikke. Men hva med naboen din da? Naboen er jo en alle tiders fyr. Men det du kanskje ikke vet om naboen din er at mulig han bakstakker eller egentlig er en drittsekk. Altså, hvem vet? Hvem hadde du sluppet inn? Hvor hadde du satt grensa? Jeg synes det er vanskelig. Heldigvis er ikke vi i den komiteen. Det er ikke vi som skal bestemme hvem som kommer til himmelen. Men vi kan se hva Bibelen sier om akkurat det. For Bibelen er veldig tydelig på hvem det er som kan få lov å komme til himmelen. I Efeserbrevet 2, vers 1-10, så står det: «Ved Kristi død ble dere gjort levende, for dere var jo døde i deres synder. Dere gjorde ikke Guds vilje, men levde i synd, slik alle andre i denne verden. Og lot dere friste av ham som er ond, og som vil at mennesker skal fokusere på sitt ego og være ulydige mot Gud. Før vi ble kjent med Jesus, levde vi alle slik, og gjorde det som tankene og lystene våre ville. Slik er menneskets natur. Ånden vår var død på grunn av synd, men Gud er full av godhet for oss. Fordi han elsker oss så høyt, har han igjen gjort ånden vår levende, slik Jesus ble gjort levende igjen etter sin død på korset. Gud frelser oss av bare nåde. Han setter oss sammen med Kristus, og slik blir vi, sammen med ham, opphøyet i den himmelske verden. Slik vil mennesker til alle tider få kunne oppleve Guds overveldende godhet og rikdom på grunn av Jesus. Slik er frelsen en gave fra Gud, gitt av bare nåde. Frelsen kommer ikke som et resultat av våre handlinger, men fordi vi tror at Gud gir oss den av bare nåde. Derfor kan ingen skryte av at de selv har gjort noe som helst for å bidra til sin frelse. Vi er skapt av Gud, og vi er hans verk. Derfor er vi beredt til å gjøre gode gjerninger som Gud på forhånd har bestemt for oss, slik at vi skulle vandre i dem. Wow. Bibelen er skikkelig tydelig på at alle mennesker har synda. Alle mennesker har gjort ting som gjør at hvis vi hadde sluppet inn i himmelen, så hadde ikke himmelen vært det perfekte stedet som Gud skapte for å være perfekt. Så vi kan egentlig ikke slippe inn himmelen. Men så har Gud lagd en løsning for oss allikevel. Han sendte Jesus for å dø på et kors. Og da han døde, så døde han ikke for sin egen synd, for Jesus var perfekt. Han døde for å ta straffen for min og din synd. Så Bibelen sier at vi kan tro på det her og ta imot det. Og så blir vi frelst, så kommer vi til himmelen. Og så kan du tenke at tro, det var en rar greie. Hvorfor valgte Gud tro for å komme inn i himmelen? Og det har jeg ingen fasitsvar på. Men tenk om det var fordi at hadde han valgt penger, så hadde han ekskludert alle de fattige. Hadde han valgt kunnskap, så er det mange som kanskje sliter litt med kunnskap og være smart nok, som ikke hadde klart å komme fram til Gud allikevel. Og så har han valgt noe alle kan gjøre. Alle kan tro. Han er jo en litt annen strategi da, enn samfunnet for øvrig, der alt handler om å være flink til noe og være best og prestere på alle områder. Så kommer Gud og bare sier at bare tro på meg. Ja. Du skal ikke fortjene noen ting. Det er vilt. Mm. Han ber oss om å stole på han og tro på han. Jeg håper dere til å lese
Efeserne 2, 1-10 igjen. Se nøye gjennom det. Se hva Bibelen sier om deg, om evigheten og det Jesus har gjort. Og tenk, hva all verden betyr det for din del? Jeg avslutter med en bønn. Takk, Jesus, for at nå har du snakket til oss om evighet. Du har snakket til oss om tro. Og så står det ting i Bibelen om det her. Jesus, jeg ber om du skal hjelpe oss til å se hva du sier. Hjelp oss til å forstå hva du sier. Det er vanskelig å forstå at det er godt nok å tro på deg. Det er vanskelig å forstå at det er det som er tingen. Men du sier at jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten meg. Hjelp oss til å se det. Hjelp oss til å ta imot og tro det. Sånn at vi kan leve resten av livet og evigheten sammen med deg i himmelen. Velsign de som har hørt på nå. I Jesu navn. Amen.